Hjelp! Hvordan skal vi klare å ha skole hjemme? Det skal vi snakke om i denne videoen. Det skal vi. Hei, hvis du ikke har vært her før, så er jeg Anne-Kristin. Jeg heter Odd. Vi er gift og har 3 barn og driver denne YouTube-kanalen hvor vi snakker om familieliv, foreldrerollen, ekteskap og livet med Jesus. Velkommen hvis du ikke har vært her før. Det er lov å trykke abonner. Da blir vi veldig glad, og trykk tommel opp hvis du liker denne videoen. Så nå skal vi snakke om noe vi ikke hadde tenkt å snakke om her på denne YouTube-kanalen. Og vi er litt nervøse, vi må være ærlige og si det. Ja. Fordi at det vi skal snakke om nå, er det veldig mange delte meninger om, og vi ønsker ikke å provosere noen, og vi ønsker ikke å kritisere noen, og vi håper også at du kan ha respekt for oss og være litt overbærende. Ja. Men vi skal rett og slett snakke om... Hjemmeskole. Skole hjemme. Mm. Vi er utdannet lærere, vi er foreldre, har vært foreldre i 15 år, mm-hmm. Og vi er også utdannet spesialpedagoger, mm-hmm. Og tillegg til det så har vi hatt hjemmeskole med barna våre i mange år. Det visste du kanskje ikke om oss, og det hadde vi egentlig ikke tenkt vi skulle snakke om heller. Nei. Men nå har det skjedd det som har skjedd med koronaviruset i Norge, den situasjonen som verden er i. Og vi har fått flere henvendelser om, kan dere være så snill og legge ut noen videoer om hva dere gjør hjemme, hvordan man skal få dette her til å fungere, og så videre. Så vi tenkte at hvis det kan hjelpe noen, hvis det kan være til oppmuntring for deg, så er vi her for å si at dette klarer du. Ja. Som mamma og pappa, så klarer du å undervise dine egne barn. Ja. Dette skal gå bra, ja. Og vi ønsker å dele litt av våre tanker med deg, som kanskje kan være til oppmuntring og hjelp og trygghet og støtte i en veldig spesiell tid for landet vårt og for verden. Ja, vi som er foreldre, vi har jo barna våre rundt oss, og jeg tror ikke det skal være så veldig vanskelig. Jeg tror mange legger lista veldig høyt når det snakker om skole, ja. Fordi vi tenker veldig fort at skole skal være sånn som det er på skolen. Ja. Det er ikke nødvendigvis akkurat sånn det skal være, men vi kan snakke litt om det litt senere i denne videoen. Det aller første vi vil si, det er at nå må vi huske på at mange barn kan være redde. Ja. Vi vet om tenåringer som har sånn her korona-app på telefonen, der de følger med hele tiden, og nå er det en til smitta, nå er det en til smitta, nå har det skjedd, nå har det skjedd. Ja. Så vi må huske på at dette er en veldig uvant og utrygg situasjon for barnehagebarn, barneskolebarn, til og med ungdomsskoleelever og videregående elever. Ja, og til og med for oss voksne. Absolutt. Det er mange i vår tid nå, av våre gamle borgere, som ikke har opplevd maken til situasjonen. Så det er en stor utfordring for mange å skjønne hva skjer. Og den frykten, den kan vi prøve å roe litt ned hjemme. Ja, for det fundamentale behovet for barn og alle mennesker er trygghet. Ja. Og siden det er litt lite trygghet nå, på grunn av at vi er i en så uvanlig situasjon, så er egentlig punkt nummer 1 ikke å tenke om skolearbeidet, og vi skal komme litt mer inn på det praktiske tipset det også. Men vi må si det her først, for det her er det viktigste. Barna må føle seg trygge. Ja. Og det er vi som foreldre da som setter an tonen. Mm. At vi snakker sammen med barna, at vi forteller dem, gir informasjon, skaper trygghet, selvfølgelig forholder oss i forhold til retningslinjene som staten gir ut, og de som er forskere og har skikkelig peiling på det her. Ja. Og så snakker vi sammen om at, vet du hva, vi er trygge. Vi snakker mye med våre barn om at vi stoler på at Gud vil beskytte oss, at vi ber for Norge, vi ber for familier, vi ber for folk vi kjenner, og så legger vi livet vårt i Guds hender. Mm-hmm. Som en kristen familie så er det helt naturlig for oss. Ja. Så du som ser på kan kjenne etter hvor har du din trygghet i livet, ja. Og hva kan du, hvordan kan du formidle det til dine barn, at vi har tryggheten vår her hjemme og i familien vår. En annen ting som også kan være litt sånn, skremmende for barn, det er rett og slett hva skjer nå når vi skal ha skole hjemme. Mm-hmm. Vi er jo ikke hjemme på dagtid til vanlig, i hvert fall ikke ukedagene, så det kan være litt skummelt eller litt skremmende eller litt sånn uvant å være hjemme. Ja. Så der også tenker jeg at det er viktig å roe helt ned og tenke at dette her skal gå bra, og vi starter bare med å ha det veldig koselig, og ta det litt derfra. Tryggheten, igjen, tryggheten er veldig viktig, å skape en trygg atmosfære i hjemme, når vi er hjemme og har hjemmeskole. Jeg tror vi mennesker er jo skapt sånn at frykten for det ukjente er der, ikke sant? Og det er en naturlig reaksjon. Så det her gjelder jo oss både voksne og barn, at vi er
frykter det som er ukjent for oss, da tror jeg det er viktig å snakke med barna om at vi står sammen. Hele Norge står sammen nå. Ja. Nå skal vi heie på hverandre. Dette skal vi klare. Vi kommer oss gjennom det her. Vi er mamma og pappa. Vi står sammen med deg, barnet mitt. Vi skal gjøre det beste valget for deg. Vi skal beskytte deg så godt vi kan. Ja. Og så videre. Ja. Så at vi skaper en ramme av trygghet. Ingen vits å gjøre noe skolearbeid med redde barn. De kommer ikke til å lære noen ting. Hvorfor ikke det? Hva lærte vi når vi studerte dette her med læring og sånt nå? Vi tok jo spesialpedagogikk, vi var jo egentlig allmennlærere, og så studerte vi spesped. Og noe vi lærte der var at relasjon er en veldig nøkkel for læring. Ja. Og det vil si at barn lærer best og mest der relasjonen er god mellom voksne som skal lære barnet noe, og barnet. Ja. Og da tenker jeg jo, du som er mamma og pappa, ja, har jo allerede en relasjon med barnet. Ja. Så du har jo allerede kommet veldig langt. Akkurat. Og nå er vi inne i en tid der vi kan lage enda bedre relasjon med barnet. Ja. Så jeg tenker at punkt nummer én på en hjemmeskole, det er akkurat nå å lage rom for relasjon. Ja. Der man kan gå inn og så være sammen med barnet, ha det bra, ha det gøy, smile, le, gjøre koselige ting sammen med familien. Ja. Og så er det noen som foreldre som tenker, ja, men jeg aner ikke hva jeg skal gjøre, jeg vet ikke noe om hvordan jeg skal lære barnet. Nei. Du må huske at det var du som lærte barnet ditt å spise mat for første gang, det var du som lærte barnet ditt å gå. Vi har alle lært de barna, vi bor sammen med de her barna, vi er foreldre for de her barna, ja, og vi har lært de noen ting fra før. Ja. Og de aller fleste foreldre hjelper jo barna sine med leksa. Ja. Så det her blir jo egentlig bare at man utvider det litt. Men det er lett å bli overveldet, ja, for situasjonen er så ukjent, og så er den kaotisk, og så er det ingen som vet hva som skjer, til og med forskere som forsker på korona, og statsminister og presidenter, de vet ikke helt hva skal vi gjøre. Så la oss tenke at vi må ta utgangspunkt i trygghet, i relasjon, på det vi kjenner fra før, og så må vi forsikre barna våre om at det her klarer vi, det her kommer til å gå bra. Ja. Smil! Smil og vink, gutter! Smil og vink! Hvilken film er det? Det er en sånn morsom film. Hvis du husker... Madagaskar, eller? Er det Madagaskar? Legg igjen en kommentar! Smil og vink, gutter! Smil og vink! Det er de der pingvinene, vet du? Ja, det er pingvinene. Det er Madagaskar, ja. Så noen ganger så kan vi føle oss litt redde på innsida som foreldre også. Og det er selvfølgelig lov til å vise det også, men jeg tror det er viktig å betrygge barna litt nå. Ja. Og et mål kan kanskje være å legge godviljen til, ikke krangle og ikke ha et mål om at nå skal vi oppnå alt på en list som er kjempehøy, men at vi legger godviljen til og at ja, hvis vi ikke klarte det, da prøver vi igjen i morgen, og så får vi det til slutt. Hver morgen så er Guds nåde ny, og det er ikke alltid vi klarer alt på en dag. Nei, det er ikke det. Og så er det sånn med litt med oss mennesker, at når vi mister kontrollen, så friker vi litt ut. Og når vi friker ut og blir litt sånn redde, så oppfører vi oss på det verste som vi kan oppføre oss. Så vi husker på at barna nå, hvis de plutselig friker ut og oppfører seg så dårlig som de aldri har gjort før, husk at det er naturlig. Det er en respons som hele systemet inni deres er i opprør, for de skjønner ikke hva som skjer. Ja. Ja. Så kanskje gå en litt ekstra mil for barna. Gi nåde til barna. De er også i en vanskelig situasjon. Det er ikke bare vi som ikke vet hva som skjer, men barna kanskje i en større grad. Så rent praktisk da, hvordan gjør vi hjemmeskole, og hva har vi gjort de siste årene i forhold til hjemmeundervisningen vi har gjort? Rent praktisk så er det første punktet, det er å ha, å stå opp. det er bra. Ja, men det er, stå opp om morgenen, ja, da har du kommet langt. Litt artig kanskje, men jeg tror at hvis man klarer å sette en tid der man står opp, og begynne dagen, så tror jeg man da får mer ut av dagen, og mer fritid når det er ettermiddag, og når vi er ferdig. Jeg tror på en litt struktur på skoledagen, der vi har jobbetid og fritid. Mm-hmm. Og jobbetiden, der er vi i jobb. Mm-hmm. Der er det ikke noe Snapchat eller skjermtid og sånt, så sant ikke du jobber på en datamaskin eller noe. Mm-hmm. Og i fritiden så har du fritt spillerom til å gjøre friting. For vår del så starter dagen med morgensamling på skolen. Mm. Morgensamling der vi har et fokus på Jesus, fokus på Bibel, bønn og lovsang. Mm. Og det har vi valgt fordi at vi har en tro som vi legger til grunn i det vi gjør. Vi synes det er godt og tror det er bra å ha en samling på morgenen der vi leser fra en bok eller
Bibelen for vår del, ja. og synger sammen hvis man har lyst til å synge sammen, eller gjøre noe sammen, og legge en plan for dagen som kommer. For oss er det så godt å bare legge dagen i Guds hender, og be han om å være med oss og hjelpe oss. Mm. Og så snakker vi også litt om praktiske ting. Hvem skal lage middag i dag? Er det noen som skulle til legen i dag, eller tannlegen i dag, eller var det noe som skjedde i går som vi må snakke om, eller... Så vi bare liksom, hvem skal gjøre hva? Ja, en liten, sånn, liten plan for dagen. Plan for dagen. Det starter vi med. Ja, du må finne ut hva du har lyst til å starte med. Mm. Men jeg vil anbefale om å ha en liten sånn felles familiesamling. Det gjør man jo ofte på skolen og i hvert fall på småtrinnet. Det spørs litt hvilken klasse man går i. Men du har en liten sånn velkommen. Ok, i dag så skal vi jobbe med det, og så skal du gjøre det. Og så skal pappa ha litt hjemmekontor før lunsj, og så skal mamma ha litt hjemmekontor etter lunsj. Og så går vi bare gjennom, kanskje skrive det opp. Mm-hmm. Det er mange barn som liker å ha det litt sånn punkt for punkt. Ja. Så har vi det med timeplan. Jeg tror på litt struktur, som sagt. Litt struktur i skolehverdagen. Og å ha en timeplan, det tror jeg kan løse mange problemer, for da vet barna nå at fra da til da, klokkeslett, så er vi der og gjør med det. Og jeg tror at denne situasjonen her som vi er i nå, der kan barnet få lov til å være med og legge timeplan. For hvis de er med og legger timeplan, både hva de selv skal gjøre, men hva broren skal gjøre, eller søster skal gjøre, og hva mamma og pappa skal gjøre, så tror jeg det blir en eierskap i det, at de får være med og ta ansvar. Og da blir det lettere å sette seg ned og si at ja, dette har jeg jo finnet ut selv. Mm. Så jeg tror at i tillegg til det så tror jeg ikke være opphengt i at vi skal ha timeplan som er på skolen. At Nei. Det er 45 minutter med norsk. Og så er det friminutt liksom. 45 minutter med sånn, og så 45, og så er det spisetid. Ja. Så nei, bygg det opp litt annerledes kanskje. Ja, heller. Har... Ja. Jeg tror heller kanskje tenke... ja, heller kanskje tenke litt store bolka. At ok, vi har en morgensamling. Og så har vi en bolk som er fra etter morgensamlingen, og kanskje fram til lunsj. Ja. Sånn at man har litt større bolker, der det ikke blir så veldig sånn detaljstyrt alt sammen da. Ja. Så noen trenger veldig klare linjer, klare tydelige timer, tidspunkt når de skal gjøre ting, mens andre kan være litt flytende og kan på en måte styre seg selv litt i det de gjør. Mm. Men å ha en bolk fra frokost til lunsj, og vite at fra klokka 8:30 til 11:30, så er det skole, og da jobber vi med ting og tang. For noen kan det være greit. For andre så må det ha fra klokka 9 til 9:30, så er det jobbing med det. Eller, og så videre og så videre. Du kjenner jo barna dine. Ja. Du har jo relasjon. Ja. Du vet jo akkurat hvordan det er. Ja. Og noen av oss har barn med spesielle behov også. Ja. Og da vet du hvordan de funker. Ja. Og at de kanskje har masse krutt i kroppen som de må få ut. Ja. Så da er det kanskje plutselig turen på stua. Ja. Etter 40 minutter med matte, så klarer ikke det barnet å sitte i ro mer. Ikke sant? Så husk det. Ta hensyn. Du vet akkurat hvordan det er. Ja. Du kjenner de. Dette klarer du. Ja. Og så et mattetips. I stedet for å regne i matteboka, kan du gjøre praktisk matte. Hvor mange kosebamser har vi i huset? Kult. Eller hvor mange lysestaker kan du finne? Tell etter og regne ut. Eller så kan vi kaste papirfly, og så måle opp i centimeter og meter ja. Hvor langt det flyet gikk. Ja. Og så sender vi et nytt fly, og så måler vi forskjellen mellom de to, ja. For eksempel. Og så har vi lært subtraksjon. Ja, eller så kan vi lage morsomme greier med hvor stort er rommet ditt i kvadratmeter. Mm. Eller hvor stort volum har rommet ditt, eller badet, eller ikke sant? Så det er praktisk matte som kan ta oss i uventede retninger. Ja. Og for deg som aldri har hatt hjemmeundervisning før, eller hjemmebarnehage før for den slags skyld, så tenk, gi deg selv litt nåde også da, som mamma og pappa. Dette er overveldende for deg også. Så det som Odd sa med å ta med barna og lage en timeplan som funker for mamma og pappa, når skal mamma ha hjemmekontor, når skal pappa ha hjemmekontor, og så skal vi få til det her. Ja. Husk at du må ha litt overbærenhet med deg selv. Mm. Den første dagen der alle er hjemme, så må du kanskje bruke den ene dagen bare på å finne ut en plan, ja. Og finne ut når vi skal stå opp, når skal vi ha lunsj, hvem lager middag, og så videre. Mm. Det var kanskje den første dagen. Ja. Kanskje barna lærer ganske mye av det. Det å sette seg ned og planlegge sitt eget liv. Nå er det ikke noen som alltid skal si hva jeg skal gjøre til hvert eneste minutt. Nei. Kanskje barna har godt av det. Ja. Kanskje de, når de blir store, skal ha hjemmekontor eller starte sitt eget firma, og så kommer de til å huske den dagen som mamma og pappa satte seg ned og lot barnet selv få lov å sette opp sin egen timeplan. Ja. Uteskole. Gå en tur. Ja. Bare et hett tips. Når man skal lage sånn timeplaner, så er det, sammen med barna, så er det også viktig at vi som foreldre
putter inn vår tid også, sånn at barnet får forståelse at mamma og pappa trenger en time eller to timer eller tre timer til å jobbe med hjemmekontor. Ja. Og da må barnet gjøre noe selv. Mm. Lese bok, bygge Lego, et eller annet som gjør at barnet kan sysselsette seg selv, en fritid messig, og så kan også foreldrene få tid til å bake inn sin tid som de trenger. Noe som har fungert veldig godt for oss, for vi har hatt barn hjemme i veldig mange år, både i barneskolealder og i skolealder, det er å si en time utetid. Det spørs kanskje litt hvor i Norge du bor, og du må selvfølgelig følge retningslinjene som lederne i landet vårt setter opp. Men har du mulighet til å ha at barna skal være ute, så kan de ha utetid. Og er de store nok, så klarer de å være ute selv og underholde seg selv. Så det er et hett tips, for de er nødt til å få rørt på seg. Ellers så får de mark i hele kroppen. Ja. La oss si at det er to foreldre som er hjemme, som begge skal ha hjemmekontor, og de har to barn. Da kan det være lurt at for eksempel pappa står opp veldig, veldig tidlig på morgenen og har hjemmekontor frem til lunsj, mens mamma har skolen hjemme og jobber med de to barna. Også kanskje mamma har hjemmekontor etter lunsj og jobber litt utover, mens pappa har skolen med barna og lager middag for eksempel. Ja. Her må hver familie finne ut hva som fungerer, for familien er så forskjellig, og vi har så forskjellige hverdager. Ja. Og så må man, her i den situasjonen, så kan det bli veldig sånn gi og ta, og at ja, jeg har gjort mitt, og jeg har ikke gjort mitt, men legg godviljen til. Mm. Jeg tror at hvis man legger godviljen til, så klarer man å oppnå veldig mye, og så gi nåde, og så gå en ekstra mil. Gjør ekstra denne tiden som vi er her, for vi trenger det alle mann. Vi trenger å være litt ekstra overbærende med hverandre i familien, i ekteskapet med barna, og også med folk rundt i samfunnet. Ja. Nå trenger vi ikke å dømme hverandre, nå trenger vi ikke å kaste stein. Nei. Og jeg tenker sånn, for vår del også, vi har lyst til å spørre dere om å være respektfulle i kommentarfeltet under her, for eksempel. Legg gjerne igjen en kommentar, men husk at det er barn som leser kommentarene også. Så ja, nå må vi være litt overbærende med hverandre. Dette klarer vi. Ja. Vi står sammen. Og Odd og jeg er her i dag, egentlig ikke fordi vi hadde tenkt å snakke om skole hjemme, men fordi vi vet at det er så mange foreldre som er fortvilet, overveldet, og ikke aner hva de skal gjøre. Så vi er her for å si, det her klarer du. Stå på, kom igjen. Nå er vi jo i en situasjon der hvor alle plutselig er hjemme, og der alle plutselig skal gå på do hjemme og spise mat hjemme, både frokost, lunsj og middag og kveldsmat, og plutselig så er alle til stede. Mm. Og da må vi jo lage en plan der hvor alle kan bidra. Ja. Og da tenker jeg også at det å la barnet få oppleve ansvarsbevissthet på at vi bidrar, jeg kan ta ut oppvaskmaskinen, eller nå må vi ha hjelp til å lage middag. Du kan skjære opp gulerøtter, eller du kan skjære opp ananas, eller mais, eller hva de skal skjære opp. Mm. Skjære opp mais. Det er kanskje ikke nødvendig. Kanskje osten til tacoen og rive ost, da. Ja. Men i alle fall det å legge en plan på, ok, på mandag så er det pappa som lager middag, og så er det gutten eller datteren som hjelper til med middagen, og så tar ut oppvaskmaskinen, sånn og sånn. Så jeg tror at det å lage ansvarsoppgaver, og være med og bidra hjemme, det er jo på en måte en praktisk arbeid. Det er det barnet skal lære når de blir 18 år og flytter ut. Har de kanskje fått et grunnlag der hvor, vi var med å hjelpe hjemme, så da gjør vi jo selvfølgelig, vi vet hvordan vi gjør det. Altså, nå har vi mer tid til det her enn vi vanligvis har, fordi at masse aktiviteter og masse sånne ting er avlyst. Så nå har vi litt mer tid til å kanskje holde på å ha hjertet hjemme, som vi er her da, som hjertet hjemme, men det å ha hjertet sitt hjemme, til å jobbe med matlaging, husarbeid. Kanskje du ikke har tid til å lære tenåringen din å sette på en klesvask, for det har du ikke tid til det vanlige. Nei. Vet du, nå er tida. Ja. Er de tenåringer, så trenger de jo kun å lære seg å sette på en klesvask, og henge den opp, og brette, og skjønne hvordan de skal få alle sokkene til å passe sammen, når de bretter to sokker, og så videre. Akkurat. Så nå har du en kjempesjanse til å lett og slett lære litt om helse, litt om hjemmeliv, litt om relasjoner, og så videre. Mm. Så er det noen som spør oss, men hjelp, jeg har jo en baby, og så har jeg en førsteklassing. Jeg skjønner ikke hvordan i hele tatt det skal gå, å ha skole for førsteklassingen mens jeg har babyen. Nei, det er litt utfordrende når man har barn i forskjellig alder. Ja. Altså, stort sett så er det jo noen utfordringer med det å ha barn. Men vi er her for å heie på deg og si at du klarer det her. Vårt råd hvis du har en baby er å ha skole når babyen sover. Så hvis babyen sover, la oss si en 2-3 timer i løpet av dagen, da vil jeg ha brukt den tiden til skole. Det er kanskje lettere å ta babyen en bæresæle og gjøre husarbeid med babyen på ryggen eller på magen etterpå, enn det er å ha skole med babyen.
har du en lekegrind, så går det også an å putte en baby eller en ettåring opp i den, så at du er sikker på at den er trygg mens du har litt undervisning med førsteklassingen din. Mm. La oss si at du har en andre og en tredjeklassing da. Det vi har gjort da, da er det ganske nærme i nivå. Så da ville jeg, hvis jeg var mamma, satt meg mellom de på et bord, hatt en på hvert side, og prøv å la de jobbe cirka samtidig med matte, og cirka samtidig med engelsk, og cirka samtidig med norsk. Mm. Og så la oss si at du har en ungdomsskoleelev og en barneskoleelev og en treåring. Da tenker jeg sånn, ungdomsskoleeleven har antagelig en data og skal jobbe med mye oppgaver fra skolen. Da vil jeg sagt til ungdomsskoleeleven, spør meg hvis du trenger hjelp, så kan jeg hjelpe deg. Og hvis jeg ikke har tid akkurat da, så tar vi det senere. Jobb med alt du klarer selv først, og så kan jeg ta deg til slutt. Så vil jeg prøve å sitte med barneskoleeleven hvis den trenger en del hjelp. Og så vil jeg prøve å dratt fram alt av modeleire, vannfarge og aktiviteter for den treåringen. Vi har faktisk, jeg må si det da, vi har et blogginnlegg på hjertehjemmet.no. Der vi har laget 100 aktiviteter for deg som er hjemme med barn. Vi kan legge en link til det her, og linke til videoen der vi snakker om det også. Ja. Den kan du printe ut gratis, den PDF-en. Ja. 50 aktiviteter for inne, 50 aktiviteter for ute. Ja. Det kommer du til å trenge i de ukene her. For det er vanskelig noen gang å finne på morsomme og kreative ting ja. Som det går an å gjøre hjemme. Ja, det er et godt tips. Og så er det jo sånn at ulike skoler har ulike planer. Så noen skoler gir planer i forhold til hva du skal gjøre i engelsk og i norsk og i hvert fag. Og når du er ferdig med det, så er du ferdig med den jobben for den uka eller for den dagen. Og da er det jo greit hvis eleven blir ferdig, eller barnet blir ferdig med det klokka 12, så er det jo ferdig med skolen klokka 12. Mm. Og da tenker jeg at da er det ikke noe å stresse med at ja, men skolen varer jo egentlig til klokka 2. Ja. Da er det fritid, for da er den ferdig med jobben sin. Men hvis det er noen som legger opp tida sånn at ok, det er jobb fra klokka 9 til 2, og da må vi også legge opp til sånn at da sitter vi til 2, og så er det fritid etter 2. Mm. Men det her har som regel skolene i sine planer når de legger opp det, Så ta en titt på planene til barna også for å finne ut hva gjør vi og hvor mye skal denne eleven jobbe. Og det her krever jo godt samarbeid mellom hjem og skole. Og som foreldre så vil jeg si til deg, altså vi har jo både bakgrunn som lærere, så vi ser det litt fra lærernes side, vi har jobbet i skole begge to, og så ser vi det litt fra foreldrenes side, for vi har vært mamma og pappa og hatt hjemmeundervisning, og så har vi også vært mamma og pappa som har barn på skole, så vi ser det litt fra mange vinkler. Som foreldre vil jeg si, vær litt positiv til hva skolen gjør nå. Husk at skolen har aldri gjort det her før, sannsynligvis. Så snakk positivt, så lenge barna dine hører på i alle fall. Snakk positivt om lærerne, og snakk positivt om skolen. De gjør så godt de kan. Og som Odd sier, hvis de sender deg en plan per dag, så er skolen ferdig når den planen er ferdig. Hvis de sender en plan for uka, og barnet ditt er ferdig på torsdag, ja, da blir det fridag på fredag. Ja. For høyst sannsynlig kommer de til å bruke mye kortere tid på skolearbeidet, enn de gjør til vanlig. Ja. For på skole går det bort mye tid i ting og tang, for å si det sånn. Ja. Vi har jobbet som lærer selv, og vi vet at det er mye småtid som går bort i at de må sitte med hånda opp og vente, ja. Eller uro i klasserommet, og så videre. Vi kan si at det er mer, gjerne så blir det mer konsentrert tid og jobbetid når man kan sitte hjemme og få hjelp 1-1, eller 1-2, enn det er på en skole der det er 30 elever i klassen, og så må du sitte med hånda opp, og så er det mye bråk, eller så er det noen som må løse, noen problemer som må løses, og så går vi sakte mellom klasserommene, eller bruker lang tid, sånn og sånn. Så det går bort en del tid der, og konsentrasjonen er enklere å ha hjemme. Så ikke bli stresset om barnet gjør ferdig skolearbeid fortere enn det gjør til vanlig. Nei. Og ikke bli stresset om de heller ikke klarer å konsentrere seg. Antagelig da, så er det mye frykt og uro på innsida. Ja. Så da må vi bare være tålmodige med det også. Ja. Og da sette seg ned og ta den først. Lytte. Ja. Lytt til barnet. Les bøker. Altså, det er noe av det beste læringen, synes jeg. Les bøker. Snakk om boka. Spør spørsmål. Nå kan du lese alle de bøkene som du ikke har tid til å lese til vanlig. Ja. Høytlesning. Ja. Gjerne hele familien sammen. Ja. Eller til ett og et barn. Det er superlæring. Ja. Og helt til slutt nå, så vil jeg bare minne på at i den situasjonen vi er i nå, så må vi la barn være barn. Ja. Det betyr at det er mye leking som må stå på programmet, det er mye utforsking, og det er det å rett og slett legge godviljen til. Ja. Nå har vi tid til å bruke tid med familie. Nå har vi tid til å plutselig sitte ned i sofaen midt på dagen og lese en bok. Ja. Eller snakke sammen, eller diskutere dette med store spørsmål som ungdommen
opptar seg med, sant? Og plutselig så er du nær. Vi er nær i en mye større grad enn det vi var før. Så la barn være barn, og ta det med en godvilje. Legg godviljen til. Lytt og vær der med hele deg, og skap gode relasjoner mellom deg og barna dine. Husk at det er i familien barna lærer kjærlighet. Det er i familien de lærer nærhet og trygghet. Og vi som er voksne er nødt til å ta ansvaret nå. Og reise oss opp og tenke at vi skal gjøre de her ukene til de beste ukene for barnet vårt. Vi skal gjøre det best mulig ut av situasjonen vi er i. Og vi skal bruke denne tida sammen. Husk at tid sammen er tid vel investert. Ja. At du bruker tid med dine barn, det er noe av den viktigste tida du bruker i hele livet ditt. Ja. Og det arbeidet du gjør hjemme innenfor husets fire vegger, det er noe av det viktigste arbeidet du gjør i hele ditt liv. Helt riktig. Og du gjør en kjempebra jobb. Du gjør en viktig jobb. Husk på det at du bygger samfunnet neste generasjon. Og det er kjempebra at du gjør det. Husk også 100 aktiviteter. Du ligger på hjertehjemmet.no. Print ut og start å jobbe med aktiviteter fremover. Så har vi også en annen video som vi kan legge en link til her oppe et sted. Der vi har 5 tips til foreldre som ønsker å ha hjertet sitt litt mer hjemme. Og det er jo aktuelt i den tiden vi lever i nå, ja. Der vi kanskje er litt tvunget, kanskje ikke helt frivillig, men vi er tvunget til å ha hjemmeundervisning og hjemmekontor. Ja. Så se den filmen om du ønsker litt mer inspirasjon. Ja. Så takk for at du så på. Vi har hjertet hjemme. Hvis du likte denne videoen, så trykk tommel opp. Abonner gjerne hvis du trykker på den bjella og abonnerer. Da blir vi veldig glade. Så sier vi egentlig bare takk for denne gangen. Legg igjen en kommentar under videoen. Ja. Hvis du fikk noen gode tips, eller hvis du har flere gode tips av andre foreldre, så kan vi støtte hverandre i kommentarfeltet og løfte hverandre opp. Så takk for at du så på. Gud velsigne deg og din familie.